Om man vil gjøre en endring på en aktivitet som man allerede har lagt inn i memoplanner, trykker en på den aktuelle aktiviteten og velger «Endre» nederst på linja her. Da kommer man inn i det vinduet som når man la inn aktiviteten første gang, og her kan man gjøre de endringene man måtte ønske. For eksempel på tidspunkt. Bekreft med OK, deretter lagre. Dersom det er en gjentakende aktivitet, så får en spørsmål om endringen kun skal gjelde for denne dagen, eller denne dagen og fremover. Deretter OK og lukk. Og da ser en at aktiviteten har endret tidspunkt her.